Ja, da var vi i gang igjen, både på skjerm og her. Den oppgaven her, den er allerede lagt i fronter med både oppgave og løsning. Det var problemet med kopimaskinen, så jeg har ikke kopiert opp til dere. Dere får studere løsningen etter hvert, men det er like rett å ta den uten hjelp, for å si det sånn, uten forslaget. Jeg tror denne eksamen var gitt høsten 2009, noe sånt, og her ser dere et eksempel på oppgave. Jeg bare kan hoppe over den første delen, A, B, C, men her ser dere jo eksempel på teorioppgave, og ser dere at vi allerede nå har vært innom ganske mange av disse begrepene. Altså det står at du er ansatt som revisormedarbeider og har fått ansvaret for planlegging og gjennomføring av revisjonen, føre og var, men også foretak som importerer utvalgte byggevarer fra Asia. Kundene er dels store bygge- og jernvarekjeder, og dels mindre selvstendige butikker. Har det noe å si? Ja, det hadde noe å si hvis vi skulle ta salgsområdet. For da visste vi at vet vi litt om kundestrukturen, og så vet vi også at den oppdragsansvarlige revisoren, han heter Boris Pirk da. Og så står det, redegjør for begrepene oppdragsvurdering, revisjonsstrategi og revisjonsplan. Det første er vel et ukjent begrep forløpig, revisjonsoppdragsvurdering, det har ikke vi hatt noe om enda, men jeg håper og tror at revisjonsstrategi og revisjonsplan er ting dere kanskje skulle ha skrevet litt om. Og for det har vi hatt på tavla, i hvert fall første timen. Repeterte jo begrepene her, sant? Dere kan litt om det, sant? Hva skal være med revisjonsplanen, for eksempel? Revisjonsstrategien? Vesentlighet, risiko, angrepsvinkel. Helt sikkert hatt litt å sagt om det. Har alle med revisors håndbok? Andre som ikke har med? Ja, men da, fra neste gang så ta med, for det vi kunne gjort nå var å gått inn i ordlista, og så liksom sett på hvor det omtalt er, og så kunne vi referere fra ordlista og inn i ISA-en. Det skal vi gjøre en del tilfeller. Ok? For øvrig så kommer ny utgave av revisors håndbok i dag, tror jeg. Det kommer den i løpet av noen dager, altså offentlig i dag, men det går noen dager før jeg har den i posten, tenker jeg. Nei. Hvem som spurte? Nei, jeg tror det holder med den dere har. Det har skjedd så lite på god revisjonsskikk at det holder. Jeg skal sjekke for sikkerhetsskyld da, når jeg får den nye å se og sammenligne, men jeg tror jeg er ganske sikker på at jeg beholder konklusjonen min, for å si det sånn. Jeg bare nevnte det for spesielt interesserte. Det var nok, hvis det var nok som ikke hadde kjøpt den da. Men det kjente begrep, sant? Og så samme spørsmål B, redegjør kort for begrepene, forklar deretter sammenhengen mellom kontrollrisiko, oppdagelsesrisiko og revisjonsrisiko. Og det er jo den modellen her, sant? Kunne sagt noe om det? Begynner dere å skjønne at dette er et sånn C-fag? Det er fag å få C, altså det er relativt lett å si noe til dette. Ja, allerede. Redegjør kort for begrepene, forklarer deretter sammenheng mellom test av kontroller, substanskontroller og regnskapspåstander. Ja, det er kjente begrep det også, ikke? Jeg går ikke inn på det nå, dere får så skjønnsveiledning og sånn. Det ligger løsninger også på dem i fronten. Men dere ser nå hvor landet ligger litt da. Men så kommer det litt mer spesifikke. Dette var jo teorioppgaven. Så kommer det litt mer spesifikke som vi da skal se nærmere på. Men det som er å si om det er jo at dette her er jo egentlig, altså de nye oppgavene er ofte sånn nå at man får en relativt kort systembeskrivelse, altså innmari lite beskrivelse av systemet, meget kort systembeskrivelse, i stedet for å beskrive hele innkjøpsrutiner, så beskriver man bare en del av den, for å si det sånn. Til neste gang skal dere få to oppgaver, hvor dere også skal se på hele innkjøpsrutina. For jeg tror det er greit for innlæringen, og gått gjennom en hele helhet, for å si det sånn. Men her, den nyere typen oppgave er ofte at den bare tar ut en del, som her da. Skal vi se på da. Du starter innledende revisjonsrisikovurderinger i 2008 med å kartlegge og vurdere rutiner og internkontroll knyttet til innkjøpsområdet. I bilagsarkivet hos selskapet arkiveres leverandørfaktura med tilhørende tolldokument, bestillingsseddel og mottaksrapport fra laget, sammenheftet for hvert innkjøp. Tolldokument, det har ikke vi vært innom da, her er import.
Men det også med, og så står det at bestillingsseddel, ordre, bestillingsseddel, mottaksrapport fra varelageret, sammen efter hvert innkjøp. Så det her følger det her av da, altså. Da er det jo lett å sjekke alt sammen, for det er på en måte samlet på en plass. Du har funnet intern kontrolltiltak i innkjøpsrutinen, som du mener det vil være rasjonelt å teste, kontroller, og teste bekrefter at det er lav risiko vedrørende gyldighet og nøyaktighet av varekjøpet. Gyldighet og nøyaktighet. Og så kommer det, sant? Hvilke regnskapspåstander vil du søke å bekrefte når du planlegger revisjon av varekjøpet? Hvor starter du den da? Jo, da vet du, hvis dere, jeg allerede nevnte dere, den regnskapspåstanden finner du i ISA 315.A124. Der finner du dem i, der er de regnskapspåstandene ramset opp. Ok, varekjøp, det er resultatpost, det er transaksjoner, og der, da vil du, i punkt A, så er de ramset opp. Og da bør du ikke ta med dem som gjelder for balanseposten i B, men du tar dem som gjelder A. Men her vil jeg, altså, jeg sensurerte også en masteroppgave på Handelshøyskolen nå. Det var ganske eksamensoppgave der. Og der var det innmari mange som spurte etter hva dekker man ved når man foretar kundeforespørsler. Og det man dekker der, det er egentlig eksistens og litt verdsettelse. For de bekrefter jo også at den her er korrekt verdsatt da, ved å bekrefte. Men det svært mange gjorde, det var å ramse opp alle fem regnskapspåstandene. Ukritisk, bare liksom, og så forklarte de hva det betydde. I stedet for å ta dem to og treffe. Skjønner dere? Og litt det samme her. Dere har dem fem, men jeg tror når vi skal knytte dem til varekjøp, så vil de på en måte være litt bevisst. Være litt bevisst, og på en måte ta dem i prioritert rekkefølge. Det er litt lurt, tror jeg. Og dermed nedtone den sekundære påstanden. Så, ok. Og her, jeg tror ikke sensveiledningen gjør det, men jeg tror, hvis dere skal frile til sensor, vil jeg sagt at dette her er en resultatpost, og det er en debitpost i resultatregnskapet. Og så vil jeg tatt med en debitpost. Altså, poenget her, altså det er del D1 da. Jeg ville sagt at dette er en debitpost i resultatregnskapet. Det medfører at det viktigste primærpåstand, det er gyldighet. Jeg ville tatt den først og fått frem at det er primærpåstand. Men så vet du også nøyaktig når den kommer da, så er det viktig samtidig også, og samtidig med gyldighet, å kontrollere nøyaktighet. Men en regnskapspåstand som også innmari viktig knyttet til debitposter, det er, og i resultatregnskapet, det er periodisering. Altså hvem som kommer som nummer 1 eller 2 eller 3 av disse to, det er litt sånn forskjellig, men den bør i hvert fall komme som nummer 1. Burde ta med også klassifisering. At den burde også sjekke klassifisering. Mens jeg ville ta med til sist, så ville jeg tatt med fullstendighet. Tatt med fullstendig til sist, for det er en sekundær målsetning. Skal vi se om, ja. Her står det, av disse regnskapspåstandene vil det utføre en ordinær risikovurdering, hver påstand gyldighet, nøyaktig periodisering, som vil være det viktigste. Og det må forventes at disse regnskapspåstandene trekkes fram som de primære. Kandidater som nevner at regnskapsstanden fullstendighet, som ville være sekundær for varekjøpet, dekkes gjennom kontroll av leverandørgjelden mot posten, honoreres for dette, mens kandidater som behandler denne som primærpåstand trekkes. Altså ser dere at sensveldingen er innmari tråd med det vi har hele tiden sagt, at ta med fullstendighet, men ikke være for sterk når du tar den med. Ta den med liksom sånn, som sekundært, og bare si at den tas med her, men kontrolleres gjennom kontroll av motposten, fullstendighetskontroll av motpostenleverandørgjeld.
og ikke gå rett på den som en primærpost. Og så er det klart, altså, ja, det holder det der, for å si det sånn. Her står det også at man burde kanskje ta med dette med regnskapspåstandene blir korrekt presentert og innhold, at alle økonomisk informasjon blir korrekt presentert, men det er ikke så viktig også. Men for det viktigste er det som står her, og i nevnte rekkefølge. Så står det, hva er oppnådd, punkt 2 II, hva er oppnådd ved test av kontroller? Jo, det vi oppnår med test og kontroller, hvis dere går til, dere har jo, hvis dere liksom vil repetere det her, så kan dere bare slå opp i O-lista. Der står test og kontroller definert. O-lista har dere på side 40 etter annet, helt frem i boka. Der står jo test og kontroller, i og med at I har det med, så kan jeg jo bare si hva står der, hva test og kontroller er. RST, langt bak. Test av kontroller, så er midt på side 60. Revisjonsdanning som er utformet for å vurdere måleffektiviteten av kontrollene med hensyn på å forhindre eller avdekke og korrigere vesentlig feilinformasjon på påstandsnivå. Jo, det test av kontroller bekrefter, det er at de har måleffektiv, altså på en måte en effektiv kontroll, knyttet til gyldighet og nøyaktighet. Altså de har gode kontroller knyttet til gyldighet og nøyaktighet. Følgelig kan revisor bygge på disse når han skal kontrollere gyldighet og nøyaktighet, i stedet for å og dermed redusere omfanget av substanshandlinger knyttet til de to påstandene. Ja, det er akkurat det som står her. Følgelig kan revisor legge til grunn at kvaliteten på disse internkontrollene er god, og følgelig redusere omfanget av substanskontroller eller substanshandlinger til noe knyttet til disse regnskapspåstandene. Det vil si akseptere høy opptagelsesrisiko. Men det sier også at han må gjøre en del kontroller knyttet til for eksempel de andre regnskapsstandene. Den og den, men så er tre andre her, må han da gjøre en del substanshandlinger mot, for å si det sånn. Og det spørsmålet, det kommer da fram i neste spørsmål, nemlig utform aktuelle substanskontroller, angi hvilke regnskapsstandarder disse dekker. Ok, det jeg ville sagt da, var ut fra det som er sagt foran, at jeg vil ikke gjennomføre noen særlige substanshandlinger knyttet til gyldighet og nøyaktighet, men jeg vil gjøre mange knyttet til periodisering, klassifisering og fullstendighet. Og da vil jeg sagt at ok, altså utform aktuelle substanskontroller, og der kommer det ut akkurat samme som jeg har sagt før. Det du gjør er å plukke ut en del transaksjoner like før et års slutt, og kontrollere at tidspunkt for bokføring samsvarer med tidspunkt for overgang av risikokontroll, nærmere definert i hva da? NRS, veiledning, regnskapsføring av inntekt. Nå står det ikke så utførlig i sensforledningen, men det jeg vil gjøre er å gjennomføre en del kontroller knyttet til periodisering. Knyttet til periodisering. Hvis vi tar den der nå rekkefølgen vår. Hvis vi tar den der nå systematikken vår, så går jo den på analytisk. Den går på test av kontroller. Den går på varekjøp. Så går den på primærpåstand. Gyldighet. 4, det er jo periodisering. Og 5 er fullstendighet. Ja. Og ofte så tar du gyldighet nøyaktighet sammen med den. Du vet at den er kontrollert. De to er kontrollert gjennom test av kontroller. Vi må dekkes andre her også. Det vi må gjennomføre er da en rekke periodiseringskontroller ved substanshandling. Men også for å få oversikt, så burde du også gjennomføre en del
analytiske substanshandlinger i form av bruttofortjeneste. Starte med det, se om det store indikasjoner for feilperiodisering, og så må du gjennomføre en del periodiseringskontroller. Ja, der må jeg jo si at sensorledningen er jo ganske knapp da. Kontroll av periodiseringen. Innkjøpstransaksjoner rundt årsskiftet. Det er litt for, det er jo bare sensorledning. Dere bør være her mer utførlig og si at det bør gjennomføres en del kontroller av innkjøpsfakturer, inngående fakturer like før og etter årsslutt, og se at tidspunkt for regnskapsføring samsvarer med tidspunkt for overgang av risikokontroll. Ja, og i tillegg da gjennomføre bruttofortjeneste. Og så ville jeg kanskje tatt med her også at nok en gang at fullstendighet målspåstand, fullstendighetspåstand dekkes gjennom fullstendighetskontroll av motposten leverandørgjeld. Men ikke gå rett på det. Ikke over det, for det står her til slutt da. Kandidater som utformer revisjonshandlinger rettet direkte mot leverandørgjelda trekkes for dette da det ligger utenfor oppgaven. Men du kan gjerne nevne det at den kontrolleres gjennom revisjon av motposten leverandørgjeld. Slik at svaret på det her er at vi må teste ut det som ikke er dekket opp gjennom test og kontroller. Det er G og N. Det vil si at vi står igjen med periodiseringskontroller og analytisk og gjerne kommenterer så vidt fullstendighet. Begynner dere liksom å se at den metodikken som jeg drev opp terpa på nå med kontrollretning og motpostkontroll, at vi ser at vi anvender, det kommer til anvendelse når vi drøfter revisjonsoppgaver. Og verre er det ikke dette vi skal drive og drille inn. Men det er liksom å gi dere et verktøy. Og det er jo ikke så lett å lese seg til kanskje da, så derfor tror jeg på en måte at dette kan være en metode å liksom få dette litt med system på. Ok, siste spørsmål. Dersom testet kontroller knyttet til gyldighet og nøyaktighet av varekjøpet hadde gitt negativt resultat, ikke effektive kontroller, hva ville det ha å si for utforming av substanskontrollene? Ja. Hva ville det ha å si? Jo, vi måtte droppe test av kontroller. Vi måtte da i stedet gjennomføre også substanshandlinger knyttet til gyldighet og nøyaktighet. Vi måtte gjennomføre test av kontrollhandlinger også knyttet til det. Og det vil jo da si at revisor selv, i stedet for å sjekke godheten av test av kontroller, selv måtte gå inn og plukke ut en del inngående fakturer og detaljteste dem for gyldighet og nøyaktighet. Altså plukke ut disse her selv og selv teste dem. I tillegg til de øvrige substanskontrollene som allerede er planlagt gjort for periodisering. Jeg bare ser og dette er svaret, men hvis dere skal score her, og dette gjelder svært ofte, og det er derfor jeg har latt denne stå, hvis dere skal score her, så bør dere, og jeg har sagt dere mange ganger, bør dere knytte diskusjonen til revisjonsrisikomodellen. Skjønner dere? Altså, det jeg svarte nå er på en måte greit nok. Men det du bør gjøre er å knytte dette til revisjonsrisikomodellen. Hva skjer for disse to regnskapspåstandene? Gyldighet og nøyaktighet. Jo, det som skjer er at den kontrollrisikoen var vurdert som lav. Men når man nå går opp, den vurderes som høy, den går opp, og så kommer den forløsende setningen. Altså, kontrollrisikoen går opp.
Dersom man ønsker å holde revisjonsrisikoen på samme nivå, for eksempel 5%, så innebærer en økt kontrollrisiko at oppdagelsesrisikoen må ned. Er du ikke med på det? Det medfører at den må ned. Hvordan får du oppdagelsesrisikoen ned? Det er viktig. Jo, det er gjennom økt omfang av substanshandlinger. Det er gjennom økt omfang av substanshandlinger. Det er der revisor kan påvirke revisjonsrisikoen. Iboende risiko og kontrollrisiko er på en måte gitt av ytre omstendigheter og av internkontrollen. Oppdagelsesrisikoen, nivået på oppdagelsesrisikoen, det er revisor selv som bestemmer gjennom bruk av substanshandlinger. Så jeg tar det en gang til. Altså, det er viktig på en måte å bruke revisjonsrisikoen mot å komme frem til det resonemanget som vi nettopp tok. Altså, dersom vi ønsker samme revisjonsrisiko, når kontrollrisikoen opp, så må oppdagelsesrisikoen ned. Midlet å få oppdagelsesrisikoen ned på, det er økt omfang av substanshandlinger. Ja. Jeg tror vi har tatt med det som står i sensforleggingen, og den ligger da allerede på i fronter. Ok. Da var vi ferdig med et av systemkartet. Vi var ferdig med de 8 viktige punkter, sentrale punkter. Og vi skal da gå over til nærmere litt mer om dette med revisjon av varekostnad og leverandører generelt. Først litt generelt, ja. Altså test og kontroller. Det står da omtalt i ISA 330, punkt 18. Og det er, skal vi se, står på side 80, ja. Det var jeg mer med på. Da var jeg mer med. Det står øverst på side 248 hos dere. Der står det nærmere hva de går ut på. Og den ISA 330, hva heter den da? Hvor den handler litt om revisors håndtering av anslåtte risiko. Hvordan er det revisor håndterer risikoen? Og når det gjelder håndtering av kontrollrisiko, så er det gjennom test av kontroller. Når det gjelder substanskontroller, substanshandlinger skulle stått der, så skal det alltid gjennomføres litt for hver enkelt vesentlig transaksjonsklasse. Og det at det skal gjennomføres litt, det illustreres jo gjennom det at den er nå i firkanten, så skar jo ikke den linja i null, men den skal litt oppå, slik at du alltid skal gjennomføre litt substanshandlinger. Kontrollprinsipp og kontrollretning har vi allerede snakket om. Primært fullstendighet og primært gyldighet og kontrollretning knyttet til prinsippet. Test av kontroller, hva går det egentlig ut på? Det lønner seg innleggsvis å danne seg en oversikt til internkontroller som ikke er med i rutinbeskrivelsen, men som likevel har betydning for regnskapspåstandene. Altså det er svært ofte, vi har jo tegnet flere ganger den handlingen i innkjøpsrådet. Det som gjelder er ofte også å kartlegge andre ting enn selve rutiner, som kringliggende ting som kan ha en god del å si om kontrollmiljøet. For eksempel, man bør skaffe seg en oversikt over virksomhetens ledelseskontroller og hvordan i hvilken grad disse fungerer. For eksempel når det gjelder bruttofortjeneste, omløsast eller kreditti på leverandører og sånne ting. Dette vil ha betydning for kontrollrisikoen knyttet til gyldighet, periodisering og fullstendige varekjøpet.
hvor opps er ledelsen, hvor mye følger ledelsen på sånne nøkkertall selv. Så det burde danne et inntrykk av. Det lønner seg også å danne seg et bilde av virksomhetens periodiseringskontroller. Det vil si hvor stor bevisst, hvor bevisst virksomheten selv er på oppnådd korrekt periodisering rundt årsslutt. Dette vil ha betydning for kontrollrisikoen knyttet til periodisering av varekjøp og verdsettelse av leverandørgjelda. Hvor flink er han på dette? Hvor opps er vedkommende på dette? Og så en viktig ting, det bør også undersøkes om i hvilken grad virksomheten selv innhenter og avstemmer kontoutdrag fra sine leverandører. Altså om du går til dekka bord, kan bare sjekke hva de har gjort og se på det, eller om du selv må gjennomføre ganske mange sånne leverandørforespørsler for å få bekreftet lav kontrollrisiko for eksempel. Dette vil ha betydning for kontrollrisikoen knyttet til fullstendighet og verdsettelse av leverandørgjeld, og dermed også gjennom motprinsippet fullstendighet og periodisering av varekjøpet. Ja. Og det er klart, jo flinkere de er til dette, jo mindre jobb blir det for det. Og det er jo en måte for dem å spare revisjonsunderlag på. Men det innmari forskjellig praksis i hvilken grad selskap har på en måte kommunikasjon med leverandørene sine. Men jeg må jo si at der er det jo en skjerpelse når det gjelder sånne kjedeleverandører da. Jeg synes det innmari, sånn som den nærmere butikken som da var en kjedebutikk, så synes det var innmari merkelig at de ikke hadde mer kontakt med hovedleverandøren sin, og avstemte mellomværet jevnlig. Og det er, av og til så synes jeg litt rart også at ikke hovedleverandøren selv da gjorde det overfor sine kunder igjen da. Altså gjorde dette jevnlig. For da ville jo ting kunne vært klarert lenge før jeg kom inn som revisor. Hvis vi nå går tilbake til den rundebeskrivelsen, rutinebeskrivelsen vi så på forhånd i punkt 5, så ser vi at det er tre signaturpunkt. Det er signatur av bankgiro, at bankgiro er likvidområdet og omtales der, altså det inngår ikke området her. Signatur for kontroll av mottatte varer mot pakkseddel. Det er grunnen noe som ligger under varelagerområdet. Men den signaturen som er mest relevant for innkjøpsrådet er innkjøpssjefens signatur ved godkjenning av inngående faktura. Det er den viktigste. Og hva bør ligge i den? Hva bør ligge i den signaturen? Jo, innkjøpssjefens kontroll mot mottatte varer sikrer gyldighet av varekjøp og eksistens og forpliktelse for motpostens leverandørgjeld. Altså, man sjekker mot mottatte varer, det sikrer gyldighet og eksistens. Gyldighet av varekjøp og eksistens og forpliktelse av leverandørgjeld. Mens hans kontroll av inngående faktura mot pris, avtale og for utregning, det sjekker jo da nøyaktigheten for varekjøp og verdsettelse av leverandørgjeld. Men det er viktig at du kan linke hver enkelt kontroll mot en regnskapspåstand. Altså, kontroll av inngående faktura, sjekk av mot mottak, det sikrer gyldighet. Kontroll av mot pris og utregning, det sjekker nøyaktighet og verdsettelse. Så gjelder det substanshandlinger. Der starter vi ofte med som sagt da, med analytisk kontroller. Typisk bruttofortjeneste, det kan også være budsjettkontroll, og det kan også være for eksempel sjekk av gjennomsnittlig kreditt for leverandører. Av disse tre så er nok bruttofortjeneste mest brukt i praksis. Beregning av bruttofortjeneste dekker regnskapsforstanden av fullstendighet, gyldighet og periodisering for salgs-, innkjøps- og lagerområdet, og derfor meget effektiv revisjonshandling, for dekker faktisk alle tre områdene, både salg, innkjøp og varelager. Metodens svakhet er at den er upresist, men dette kan til en viss grad kompenseres ved splitting i varegrupper. Og vi har jo allerede sett på eksempel på effekten av bruttofortjeneste knyttet til disse to butikkene. Da. Når det gjelder detaljkontroller, så vi jo på dette knyttet til den tenk over dette oppgaven foran. Når det gjelder gyldighet, så tar vi en del transaksjoner. Altså, der kommer jo dette med kontrollretning inn igjen. Innkjøp fra hovedbok og kontrollere for gyldighet. Utgangspunktet er
regnskapet i form av hovedbok. Nå heter det ikke det lenger. Kontoutdrag. Nei, jo. Kontospesifikasjon heter det. Jeg tror for aller fleste praktikere fortsatt sier hovedbok. Det må du gjøre. Revisjonsretning fra regnskapet, fra hovedbok og til bilaga. Fullstendighet, internett, kontoutdrag fra leverandører, avstand mot selskapets eget mellomvær med leverandørene. Og periodisering, kontrollere en del transaksjoner rundt årsslutt og kontrollere at de er korrekt periodisert. Og her kunne dere altså vært mye mer utførlig og sagt at de var korrekt periodisert i samsvar med overgang og risikokontroll, nærmere definert i NRS. Veiledning, regnskapsføring av inntekt. Utvide den første revisjonshandlingen til for de samme transaksjonene også omfatter kontroll av pris og utregning, vil vi dekke regnskapspåstanden nøyaktighet for varekjøp og verdikjeldsalg i leverandørgjelden. Det er svært vanlig da. Altså, dette er på en måte de tre sentrale påstandene, men det er innmari vanlig å knytte nøyaktighet til gyldighet. Sjekke det samtidig. Dersom vi nå går til vedlegg B, så ser vi hvordan en mer utførlig revisjonsplan vil se ut. Den dekker kun de samme handlingene som vi beskrev overfor, men på en mer detaljert og utførlig måte. Altså, det er litt hensiktsmessig her å bygge opp dette her logisk. Altså, dette her er jo knaggene, og dette her er knaggene. Men har du knaggene, så kan du henge en del klær på, for å si det sånn. Og det blir jo da i form av detaljer på hvert enkelt område. Men dette er det som egentlig er knaggene. Vi skal se litt nærmere på dette. Vi splitter da, skal se nærmere på en revisjonsplan. Og hvis de har gjort jobben min i fjor nå, leksa mi fra i fjor, så har de da, hvis dere ser nå, så ser dere at rekkefølgen i regnskapspåstandene her samsvarer med den systematikken vår. Forhåpentligvis. Det blir spennende å se. Er dere med på den? Det er en ting som er viktig her, at i små selskap så gjør man ingenting i løpet av året. Det skjer, man følger ikke med klienten noe særlig i løpet av året. Og så kommer regnskapet plumpen inn på benken i februar. Her kommer regnskapet, her er saldobalansen, vær så god, begynn å revidere. Man følger lite med i løpet av året. I store selskap så er dette forskjellig. Ved revisjon av store selskap, da har du det du kaller en interimsrevisjon, en revisjon gjennom året. Og da er det ofte på besøk, sånn i september, oktober, etter at du er ferdig med årsoppgjøret for i fjor og alt sånt, og begynte planlagt, og så avlegger du et revisjonsbesøk i september eller oktober. Og da foretar du en revisjon, en begrenset revisjon, for perioden fram til og med august eller september og alt etter sånn. Altså så langt fram. Og det du gjør ofte da, det er at du gjennomfører en del transaksjonsbaserte kontroller, revisjon, fordi at ofte å revidere balansepostene, det venter du med til årsslutt, stort sett, for da kan du avstemme og gjøre en vurdering da. Men mye sånn, i stedet for å, i de tilfellene hvor selskapet er så stort, og du gjennomfører et ganske betydelig omfang av transaksjonskontroller, så gjør du ikke dette for hele året under ett, men du tar første halvåret først, eller første tre kvart året først, og så tar du resten etterpå. Og det du gjør da på en interimsrevisjon, som det også kalles, mellomrevisjon, det er, her ser vi at de fem punktene kommer igjen. Først så tar du frem en bruttofortjenesteanalyse, for det er interessant for deg å se hvordan har det vært hittil i år i forhold til tidligere år. Ligger det som forventet? Og ta den du gjorde under planlegging, da har du ofte også gjort en sånn under planlegging og den foreløpige regnskapsanalysen, og vurdere om resultatet gir konsekvens, signal for din revisjon av innkjøpsrådet. Da kan det jo være for eksempel sesongfluktasjoner som gjør at bruttofortjenesten er dårlig til nå, for de har mye salg av sånne dårlige produkter frem til nå, så mye av salget skjer rundt juletider for den saks skyld, så det kan være naturlige grunner. Så står det, foreta test av kontroll for relevante internkontrollpunkt basert på vurdering av kontrollrisiko i den overordnede revisjonsstrategien. Punkt 2 der borte, sant? Test av kontroll. Hva er neste? Jo, så kommer primærkontrollen inn, gyldighet, og så tar vi gjerne nøyaktig de samme slengen, men så kommer gyldigheten inn. Velg ut eksposteringer fra hovedbokskonti basert på følgende kriterier, og da velger du en del sånne smukk. Alle over en viss størrelse, for eksempel, for det er substanshandlinger vi gjør her. Ta en del store, sjekk at de er gyldige. Du skal sjekke at de er gyldige.
Hva gjør du da? Jo, du tar de utvalgte postene, og så kontrollerer du at de er dokumentert ved et gyldig bilag, at det er originalfaktura, at det ikke er en kopi. Mange som driver og tar kopier og bokfører to ganger og sier at de har betalt den. Og tar ut penger på den måten. Ja, hvem var det som drev med det da? Hadde ikke gjort det, han er litt annet. Han i Aschehoug hadde vært drev med litt sånn falske fakturer, tror jeg. Adressert til klienten, og at den eventuelt attestert og godkjent. Nå vil jo det siste punktet her egentlig være en test av kontrollen, da. Og så sjekker du om bilaget er korrekt kontrollert for dokumentasjon av mengde. Riktig pris, rimelig valutakurser. Er bilaget riktig bokført når det gjelder beløp, konto, periode, avgiftsbehandling? Og kontrollere betalingsbilag med hensyn til beløp og bokføring. Så dette er da post 3, primærkontroll, knyttet til både gyldighet og nøyaktighet. For dette vil sjekke også riktige priser, utregning, rabatter. Vi sjekker samtidig med gyldighet, sjekker vi også nøyaktighet. Og så kommer periseringskontrollen, gjennomføres ved årsslutt. Ja, her er ikke, her har ikke, ja. Her er bare utsatt i dem, men bare tatt med for å være i samsvar med denne her. Det venter vi med til årsslutt. Og så kommer det også fullstendighetskontroller, gjennomføres ved årsslutt. Det gjør ikke så mye av knyttet midt i året, for det er viktigst å få på plass ved årsslutt. Det er klart at du kan jo teste at har de gode rutiner for det her på det tidspunktet, så vil de også ha det ved årsslutt. Men ofte så må du gjøre en del substanshandlinger knyttet til både fullstendighet og periseringskontroller ved årsslutt. Ok, når jeg har gjort så mye og utsatt så mye til årsslutt, så må vi se hva vi gjør der da. Jo, skal vi se om vi bruker samme logikken her da. Hvis de er heldige. Hvis de har gjort jobben min. Analytisk. Starter med analytisk. Men nå tar vi leverandørgjelda. Ok, da er det her litt snudd litt, sant? For når det gjelder leverandørgjeld, så er primærkontrollen fullstendighet, og sekundærkontrollen er eksistens. Sånn, så da blir punkt 3 blir fullstendighet, og punkt 5 blir eksistens. Skal vi se om vi er konsekvent her da. Ok, vi startet også her med bruttofortjeneste, så detaljert som mulig. Sammenlign med tidligere år, og innhent forklaring på vesentlig avvik. Koordinere arbeid med tilsvarende på andre områder. Dette er ikke helt bra, faktisk. Her burde de vært mer presis. Hvorfor? Her kan dere finne en feil. Jo, for her har det en del andre plasser. Her burde jeg nevnt nøkkel bruttofortjenestetall, eller, nei, unnskyld, regnskapsanalysetall knyttet til leverandørgjeld, ikke knyttet til bruttofortjeneste, altså til omsetning eller varekjøp. Altså bruttofortjeneste, den er knyttet til analyse av resultatposter, nemlig inntekt minus varekost. Mens her burde jo egentlig hatt en analytisk revisjon knyttet til balanseposten. Og hva heter den regnskapsanalytiske tallet knyttet til leverandørgjeld? Omløpshastighet, eller kreditt i leverandører for eksempel. Kreditt i leverandører. Har vi 14 dagers kredittid for leverandørene, så bør det jo egentlig, vi skylder ca. en 24-del av innkjøpet vårt. Og så bør vi se på, har den gått opp eller ned? Og det som jeg så da, knyttet til denne butikken, det var dobbeltfakturering, så jeg at den var alt for høy. Altså av og til så kan du bare rent analytisk til å begynne med, si at, ja men, verden leverandørgjelden her er jo alt for høy, hvorfor det? Så egentlig, den er ikke god. Det burde ha stått at det burde ha vært nevnt regnskapsanalytiske nøkkeltall knyttet til leverandør, for eksempel kredit til leverandører, i stedet for knyttet til inntektspostene. Kanskje bare skal la det stå sånn til neste år, for det er jo greit å kritisere det og huske dere det. Så den var ikke helt god. Punkt 2. Tar vi også selve ved manuelle system. Kontrollere saldoliste leverandører mot sum leverandørspesifikasjoner. Kontrollsummer saldoliste leverandører. Dette er ikke så ofte aktuelt lenger, for vanligvis så er leverandørdiskonto og leverandørgjeld integrert med hovedboka. Tidligere, når man hadde dårligere datakapasitet, så var dette to forskjellige system. Så du hadde på en måte to føringer som måtte avstemme at du førte riktig begge plasser. Men det er slutt på, nå er det integrert, så det er ikke noe problem lenger. Men
det noen som litt skeptisk mot sånne IT greier. Og det, jeg husker jeg var spesielt en engelsk partner som jeg hadde når jeg jobbet i PwC. Han forlangte at vi skulle kontrollsummere en del datalister og sjekke at det her ikke var trikset med. Skjønner dere? Og det kunne jo av og til være det. Det var jo en revisor en gang, altså et stort revisjonsselskap, som fikk presentert et regnskap på 7 millioner i overskudd. Og så la de samme saldobalansen inn i sitt tredjeringssystem, og så fikk de et resultat på null. Altså det var på en måte triksa i opplegg, altså med sortering av konti og sånt. Jeg tror det var noen debitposter i resultatregnskapet som var ført inn i balansen. Men det var noen triksing. Derfor er det en del som mener at vi bør kontrollsummere en del lister. Det er jo den... Det er den ferskeste som blir satt i den jobben, da, for å si det sånn. Da tar manageren går til senioren, og så går senioren og går til medarbeideren, og så får han til å gjøre det. Avstand, saldelister, omdømme og hovedbokskonto, alt det her, de to her er ikke så aktuelle lenger, for at det er integrert system. Punkt 3. Gjennomgå saldelister for leverandører, og vurdere om nærmere kontroll av en del leverandører er nødvendig, basert på om saldoen er lett forklarlig. Saldosammensetning indikerer feil. Her kompenserer litt for den nærmere bruttefortjenesten her, da. For dette her er jo en konkret vurdering da. For da går det gjennom reviewet saldobalansen eller ja, saldolisteleverandøra, og så ser du, er det noe feil her? Hvis du finner en debetpost blant leverandørene, hva kan det indikere? Det er ikke det du forventer i hvert fall. Det kan jo være mistenkelig i seg selv, ja. Nei, det kan jo være en kreditnota. At vi har fått en kreditnota, og vi har til gode beløp, for at vi har levert tilbake en vare som vi har betalt for, og så har vi fått en kreditnota på det beløpet. Da er det korrekt. Det som jeg også husker av og til var et signal om, det var at det var en levering, for eksempel advokathonor en gang, husker jeg, som var betalt, men som da ikke man har bokført inngående faktura for. Altså hvis advokaten ringer og så sier at ja, nå betaler fakturaen min på 25 000, og så går de i banken, og ikke går banken, går på nettbanken og betaler 25 000, for det stemmer jo, vi har jo fått den fakturaen, sant? Og da blir kreditbank, altså debit, mellomværet med advokaten, men så har vi aldri fått med oss inngående faktura, og derfor står det da som vi fortsatt har et krav på advokaten på 25 000. Men det kan være et indikasjon på at man har bokført betaling, men ikke inngående faktura. Og sånne ting, kan være signal her. Immer lønnsom, altså en ganske effektiv handling å gå gjennom, ta en review av for eksempel saldo- og listeleverandører. Ja, skal vi ta pause der? Ja.